Der har Delfin Lamma, som har sin hjemmehavn på Eidryggen. Og etter den omvisningen så tenker jeg at det er noe man vel kunne tenke dere med baksetetur i det jagerflyet. Det er bare å ta kontakt med Russian Warbirds of Norway. Det spørsmål, Rolf, nå er jo ambulanseflyet som er på statisk utstilling. Og vi har snakket om at vi prøver å bli utviklet av Forsvaret til Forsvarsminister, og så blir det plukket av sivil etterpå. Men dette ambulansefly som det er det bygget fra bunnen av sånn. Et ambulansefly, så er det egentlig en privat flymaskin, eller hva var det for noe? Det er satt jo en tidsfinger, eller en superfinger. Tidsfinger, så det er fly for folk på Florida i Miami, har bolig i Sandkanten, og ja, det er faktisk ikke langt ennå. Det er ikke som et turbokropp forventningsfly, og jeg mener at flyerfaringen nettopp har hatt 50-årsjubileum som flyter på det også. Men så har det tydeligutgavene med tydelige turbinmotorer. Det har vært en utvikling i motorkraft, det har vært en utvikling i instrumentering av tilsvarende. Og flyene som lufttransport luftambulanse med nå, det er slik en turbinfinger. Det er velkommen. Så må vi få fordømontering og ombygging og ut av seter og inn med tillegger og alt mulig på eget ansvar. Det leverer ikke noe sted for de stedene utenfor det norske markedsreglementet. Dette her blir også levert på business-check med tilseter og deltaker, og så bygges det ut hver gang til ambulansefly. Det er en annen duftstypefinger, og denne duftstypen på Gardermoen som har modifisert. Det er et luftfly med rød striper på, og det brukes på en havreovernattning utenfor kysten av Norge. Rett og slett forurensningskontroll og tilsvarende. Men nå skjer det store ting her, Jan Erik.